Hei! I dag skal jeg farge håret mitt med Excellence. En pleiende og beskyttende hårfarge i tre steg. Det gir et resultat som ser naturlig ut, og som dekker grå hår. Det er behagelig å farge håret hjemme. Bare pass på at du er godt forberedt. Les nøye gjennom instruksjonene, og glem ikke advarselstest for allergi 48 timer før du skal farge håret. Trykk ut litt av fargekremen på en bomullspinne, og påfør bak øret på et område på størrelse med en enkroning. La det tørke. Lukk tuben godt. Hvis du ikke har fått noen reaksjon etter 48 timer, kan du farge håret. Hvis du har veldig tjukt eller langt hår, trenger du to pakker for å dekke hele håret. For best resultat, velg en nyanse som er nok så lik din egen hårfarge. Jeg bruker nyanse 9. På baksiden av pakken kan du lett se hvordan fargen matcher din egen hårfarge. Alt du trenger er i pakningen. Instruksjon, fargekrem, fremkallerkrem, post-color shampoo, hårmaske og handsker. Jeg pleier å bruke en gammel t-skjorte og et håndkle for å beskytte mot flekker. Og ikke glem å ta av deg smykkene. Jeg følger metode 1, ettersom jeg farger håret mitt regelmessig. La oss komme i gang. Jeg har et superenkelt tips som beskytter mot å få fargeflekker på huden. Ta litt balsam i pannen, på ørene og med hårfesten i nakken. På med handskene og bland. Jeg tar tuben med fargekrem og klemmer ut hele innholdet i applikatorflasken. Lukk igjen og rister godt. Deretter skrur jeg straks av den lille tuppen på applikatorflasken for å unngå overtrykk. Nå påfører jeg fargeblandingen direkte på mitt tørre, uvaskede hår. Det gjør påføringen enklere. Jeg starter med hårrøttene. Del opp håret ved hjelp av applikatorkammen eller tuppen. Når røttene er dekket, masserer jeg det godt og lar det virke i 20 minutter. Nå har det gått 20 minutter, og jeg er klar til å fordele resten av fargeblandingen i lengdene. Hvis håret ditt er halvlangt eller glatt, er påføringskammen ideell å bruke. Bruk hele fargeblandingen.
for det er så dumt å kaste den. La det verke i 10 minutter. Nå er det på tide til å skylle ut fargen. Behold handskene på for å beskytte hendene når du skyller. Tilsett litt lunket vann og masser håret. Skyll til vannet helt klart. Ta av deg hanskene og bruk Post Color Shampooen. Skyll ut. Påfør den pleiende etterbehandlingen. Nå gjenstår det aller beste. Føn, børst og style som du vil. Mitt eksellente valg.